Når jeg var 15 år, så reiste jeg rundt på teltmøter som Egil Arne. Og var pianist for deg. Og det var rundt om hele landet. Og når du reiser rundt med de to karene der, så kommer det opp en del interessante episoder og historier. Og hele dette teltmøtemiljøet, det hadde jeg lyst til å skildre i en sang. Så jeg lagde en såkalt pastisj, en parodi gjort i kjærlighet til Egil Arne, der jeg beskriver litt den teltmøteatmosfæren. Og den sangen kalte jeg Sangen i teltet, og jeg prøvde jo å parodiere stemmen deres. For det greide du utrolig godt. Jeg trodde det var de som sang her. Ja, ja, men det var jo hyggelig. Ja. Og på plattformen står i dag som i går en kokk og en brylkremsjarmør. Og nei, man trenger hverken zebra eller fanter. Når sangen treffer teltets gamle tanter.